betyr alvorlig nok for at det folk i følgen som gjerne vil ha stålet mer. Det er det at det som åpner opp for møvelagene for vennige elever og ekstra utstyr. Og det at det ikke bare er som stand ut igjen, og det er det som flere som er via affærene kommer, så vi har vært med ansvar for øden som jeg skal oppfylle. Thank you.